Ja. Skal du sitte foran du, eller? Ja. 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 Er det forresten den bilen her du fant, som jeg fant først, og så fant du det? Og så vent litt da. Nei. Ok. Jeg er in the back nå. Nei, du må hoppe ut dere igjen. Dere begge er i bak. Kan du ikke sette på noen sånn kupé-lys bak? Jeg vet ikke hvordan man gjør det. Nei, du kan ikke. Der, kom jeg foran. Hodet ditt er så stort, Kjetil. Det er litt, men som det er bare foran... jeg ser ikke veien, ja. Det er jævlig creepy. Du ser bare at det plutselig svinger litt, og bremser litt, og... Ja, så hodet hans dekker meg som viewpoint mitt. Men jeg ser speedometer, og det er litt kult. Ja, den går jo... den er jo helt i bånd. Ja. Ja, jeg har sitt sitt også. Ja. I det store lutområdet, ja. Ikke kjør enda. Ja, men bilen beveger seg. Jeg fant en buss. Nei, jeg skal fylle opp to kanner til. Nei, men drit med det. Vi kjører forbi mange andre. Ja. Fant du en buss? Mm. Og den er helt fiksa. Hæ? Jeg fant en buss. Som er helt fiksa? Ja. Nice. Du holder deg jævlig langt inn i veien, da. Det er en buss, for faen. Ja, men du ligger liksom nesten... På veiskuldra? Ja. Oi, ja, men jeg skal jo kjøre på min side av veien. Ja, nå ligger det jo bra da. Nå ligger det jo fint. Jeg er en buss. Jeg er kollektivservice. Ja. Hvordan er det med diesel på bussene? Perfekt. Nesten fullt. Eneste at frontruta er litt sånn ulagt. Ja, vi har to windscreens i bagasjen her. Mm. Så finnes sikkert noe elektro. Hvis Andrew kommer på nå, så bare... Du, nå kommer bussen om 10 minutter, så jeg bare står og venter en busstopp. Det må vi faen meg si, altså. Finn deg en busstopp, og så bare står du og henger, og så skal vi se hva som skjer. Ja, og så kommer vi. Det hadde vært jævlig moro. Er du rett bak meg, eller? Hæ? Ja, du er rett bak meg. Ja, ja. Prøv å kjøre litt, ja, da, for nå er det jo bare å følge til bussen. Her skal bussen stå... Nei, det var den bussen her du må ta til. Mm. Her står bussen. Er det noen andre som har forsynt seg? Ja. Ja, det er denne her bussen som jeg har tatt nå. Skal vi inn i bensinstasjonen, eller? Oi! Du må se da, da! Du må se da, Bep! Skal vi kjøre? Det er derfor du skal se på utsida av bussen. Ja, men... Vi skal inn på brannstasjonen. Nei, ingenting å si, Kjetil. Eller jo, du kan egentlig prøve å kjøre litt, hvis du... Nå har vi på en måte en reservebil. Nå kan man... Oi, kjører bussen! Hvem er det som kjører bussen? Ikke jeg. Den ble stjert. Og det skytes. Det er folk her. Skal du løpe ut av den? Jeg setter den i bilen. Oi, det satt faen en fyr i bussen, vet du. Jeg løper etter bussen. Hæ? Hvor er du? Jeg er utenfor brannstasjonen. Jeg løper inn i bilen her da, for det er folk her. Er du sikker på at du greier å kjøre? Ja, men jeg hopper bak når du kommer. Ja, gjør det da. Jeg hopper bak. Hvis utover bussen, eller? Bare spre utover hele byen, du. Kjetil, bare finn en busk utenfor byen, du, med å parkere bilen din. Nei, jeg kjører da, Gareth, som helsker der. Det løper, og jeg løper sånn etter bilen, ja. Etter bilen? Jeg kjører jo i 90 omtrent. Det var meg. Ja, jeg skjønte. Jeg håper ikke at han har en silent gun på den, for å si på en måte. Jeg tror vi tok ut faktisk begge forhjulene. Herregud, hvordan greide jeg det? Jeg tror han krasjet i den bilen som faen. Jeg har en panikkkjøring, tror jeg, kan jeg si. Mm. Men du vet, han fyren er long gone. Nei, ikke vet du. Jeg står jævlig dumt til den her. Skal vi se, er han inne enda? Ja, han er her. Nei, det er to stykker nå. Mhm? Ja, det er to. Åh, det er Dr. Octagon her. Seriøst? Andrew er inne her. Skal vi legge den til på Skype da? Ja, vi må det. Kanskje var han som stakk om bussen over, vet du, fuck sake. Han var ikke på da. Nei. Night time.
Night time? Always night time on this. Oh, we have some serious problems. No. Jo da. Not at all. Such as? We have like two cars, but we had like a tiny incident here now. With the one player on the server. Front to right. Right front. Right front wheel. Right. I think it's this one. I hope it's this one. It's like the, it's so close the names for the wheels. Yeah, be careful. Yeah. Should we go up to the airfield? We have a bus. Incoming on your right. I got it. Yeah. Are we taking a group photo? I need to. When you're going out, you need to like look right and left. That's what I learned. Maybe to the airfield. Oh. Oh. Easy. I'm getting out of here. Åh, oh, du nei, stopp. Du sånn inni meg, egentlig. Nei, da. Se på det her, da, herregud. Hang on. Oh, I can't even see. That is awesome. Stakkars, den ene spilleren som kommer. Right. Jeg skal gå på fabrikken, ja. Skal bussen kjøre bakerst, eller? Så kan vi se, liksom... Ok. Oh yeah! Oh yeah! Det er litt lurt hvis du ligger litt bak da, så det kommer okay, veidringer og vi kan si fra og sånn. Ja, jeg og traktoren, vi kan kjøre bakerst. Ja, hvor skal vi? Vi følger traktoren. Åja, oh, vi er ferdig. Ja. Crazy people, goodbye! Hei, traktor, pass deg! Kjør, du, Betty Venn, du kan kjøre etter... Å, herregud, det kommer til å gå gærent! Åh! Åh, moi! Is someone shooting here? Oh, yes, someone is shooting. Who is that? Andrew. He's screwing around with the helicopter. It's empty. I'm reloading. But what are you shooting at now? Andrew, what are you shooting at? Oh! Nice! Nice! Nej, det är sån jävla här nämligen. Men hvis jeg spiller det her, så vil jo vi tiltrekke oss dem, da. I'm really excited to put that thing together. That was a lot of fun, though. Oh, yeah! That's what I wanted. Money shot. That was beautiful. Yeah, okay. Okay. Do you stop? What are we going to have the cars and go... Oh, you're lagging so much, Danny. Your car is going sideways into the trees. I love that, they sink. Are we going to hide the cars and go into the airfield or...? No, we're going in driving. Okay. We're going on the right. It's on the right, yeah. right here. Yeah, it's a big road. Du need to... Anna, bruk speilene før du svinger. Jeg var på siden av deg, jo. Jeg følger kjøreretningen igjen, jeg ble. Ja, pff, fuck you. I'm in a bigger car than you, so you can like... Ja, hold siden av deg, for nå kjører jeg forbi deg. Oh boy.